President, jeg benytter anledningen til å si noe ytterligere om situasjonen knyttet til luftambulansetjenesten. Som jeg sa i mitt hovedinnlegg, så er det sånn at det er en alvorlig situasjon når en i helgen opplevde at 5 av 11 ambulansefly er tatt ut av beredskap på grunn av tekniske utfordringer. Dette er riktignok nå, som sagt, redusert til 4 fly, men like fullt alvorlig, og jeg forstår at det er at folk blir urolige sånn som situasjonen er nå. Det jobbes veldig iherdig med å finne ut av årsaken til de tekniske utfordringene med de 4 flyene og få rettet dette opp, og det er det som også er leverandøren sin hovedprioritet nå. Samtidig så må vi som ansvarlige myndigheter hele veien da vurdere hvilke ytterligere tiltak det er behov for å sette inn for å kompensere for dette. Leverandøren har satt inn 2 svenske fly i dag, slik at den totalt disponerer 9 fly i luftambulansetjenesten, og dette er det samme antallet fly som ved normal beredskap. Men som en er klar over, så er det enkelt av disse flyene som har flybegrensninger i forhold til vær, på grunn av de tekniske usikkerhetene som har oppstått rundt tjenesten sine nye fly. Dette gjelder ikke de innleide flyene, men her er det da sånn at et av disse ikke kan ta kortbane oppdrag, og dermed vil avlaste de andre flyene på dette. Så det er også satt inn ytterligere ressurser for å avbøte situasjonen. Som en er kjent med, så valgte jo Helse Nord anmodet om Forsvarets helikopter, som regjeringen følte opp tidligere, som er stasjonert i Kirkenes. Og en har også satt inn ekstra mannskap, både ved flykoordineringssentralen, og ekstra mannskap knyttet til helikoptertjenesten, og bilambulansetjenesten vurderer nå styrking av fortløpende. I tillegg så er det ekstra mannskap knyttet til Stiftelsen Norsk Luftambulansetjenesten AS sitt helikopter i Tromsø, slik at dette skal kunne være mer operativt enn det som er vanlig, for eksempel ved økt bruk. Det betyr at beredskapssituasjonen er redusert og ikke optimal, men her er det sånn at Helse Nord jobber med alle muligheter for å ivareta dette til beste ende med alle involverte, og det betyr at den fortløpende og vurderer behovet for ytterligere tiltak. Helse Nord har akkurat avsluttet også en pressekonferanse om situasjonen, der de har orientert om både de tiltakene som de har satt i gang, om situasjonen og vurderingene som de gjør videre. Jeg kommer selvfølgelig til å følge situasjonen nøye, og vil komme tilbake, som jeg har sagt, og gi Stortinget en grundig orientering på et egnet tidspunkt, men jeg mener at det i dag ikke er riktig å prioritere ressursene på å lage orienteringer, men det vil vi komme tilbake til på et tidspunkt der vi kan gi Stortinget gode svar på de spørsmålene Stortinget har.